Nå skal vi på sykkeltur i Rognan. På Rognan. På Rognan. Ut på tur! Aldri sur, eller av og til, men ikke akkurat nå. Skal du være med ned til Rognan sentrum? Hopp ombord, da vel! Hopp ombord, da vel! Jeg har en god idé, Henrik, ja? Til story for denne videoen. Jeg har en tyggis, og den er tom på smak, så jeg trenger et sted i Rognan sentrum med en søppelbøtte av noe slag for å kaste tyggisen min. Fremadsykkel! Ja, det skal jeg få til. Nå kjører vi 10 km i timen, Jonas. Det er mer enn nok. Svartsgrensa er jo 50, da. Det stemmer. Det er skikkelig, skikkelig koselig på Rognan. Vi skal til Spar på Rognan! Oi, her er en pedal! Er det noen som har mistet en pedal? Ja, du mistet en pedal! Da må vi vente litt. Vi har trøbbel i konvoien. Vi må få fest om pedal. De må gi dialektene en karakter mellom 1 til 10. 10! 2! Av 10 eller 5? 6 av 5. 6 av 5? 6 av 5? 7! Det er ikke en døtte tak. Der får du en rapp. Og med annen rapp. Vi sitter her og sykler til Rognan sentrum, skal finne en søppelkasse og kaste tyggisen min. Nei, det gikk ikke helt opp. Nei, det var dårlig rim. Og jeg skal også sykle! Ja! Sett deg ned. Kjør om oss! Og det her er en dårlig idé. Terrengsykling med L3-hjulsykkel. Vi vingler litt av sykkelen når vi ruller av sted. Dette går kjempefort. Dette blir kjempestort. Jeg kommer til å legge en kjempelort om jeg begynner å vingle mer. Blir så farlig. Henrik, sitt stille! Er du så barnslig at du ikke klarer å sitte i ro? Hva farsken skal jeg gjøre for noe? Vi kjører til Øyra. Vi har det på... Er det her flyplassen? Ja. Her er flyplassen! Ikke far! Der, ja. Her er en flyplass! Ok, her skal vi opp i sjette gir. Ei. Jonas, det er ikke flott der. Det er ikke flott! Vi kommer til å kjøre ut den svingen her. Hvis du svinger for fort, så kjører vi. Så det vet jeg. Jeg kjører jo som et fly. Jeg er forsiktig når jeg svinger. Ikke så veldig fort, Jonas, tror jeg. Wow! Ja, se! Ei! Du, den svingingen der, da kommer jeg til å dette og brekke beina. Ja, Rone nå. Jonas, Rone nå på det der. Helt seriøst, Rone nå. Sånn, jeg tror ikke lenger. Åh, det er et fly der! Hæ? Kommer det et fly? Det er et fly. Og der er det et fly, ja! Nå er arbeidsfordelingen ganske bra her, da. Ja, pass på, der er det trangt. Ja, veldig trangt, men jeg er en stuntsjåfør av dimensjoner. Hei! Er det McDonald's der borte? Nei, det var et flagg. Det var et flagg, ja. Jeg holder på å drite på meg når jeg tråkker på. Nå er det ikke på her. Nå begynte han å dra! Kommer bil! Pass, det kommer bil! Nei, ikke så fort da. Jeg rører meg så vidt. Nei! Hvis du svinger kjapt til høyre, så går vi på trynet begge to. Det er helt umulig. Hva skjedde? Det er helt umulig å styre. Ikke kjøre ut. Da er du veldig nære noe hull på siden der, altså. Nei, det går fint, Henrik. Oi, ikke kjøre ut! Oi, jeg følte ikke med der, jeg. Nei, det er akkurat det. Hva er det som kreste? Nei, du! Nei, Jonas, det er så nære alt! Jeg har full kontroll, Henrik! Du har 70% kontroll i beste fall! Nei, Jonas, du spør! Jonas! Jonas, stopp! Hva er det du driver med? Nå, jeg kjører på drukkappen, Henrik! Nei, da har du da kontroll! Ut på tur! Nå begynner det å lukte sentrum her, eller så er det bare Henrik som har slepp i nå. Hei, Spar, vi må kaste tyggisen min! Har du shot da, tyggisen? Ja, jeg også. Det var først. Oppdrag Rognan er utført. Nei, ikke hele oppdraget. Nei, vi må... Hotellet? Ja, der er Malin. Nei, hei, Malin. Vi sitter nå her i Rognan sentrum og regger rundt i en ganske så fet elsykkel. Lurt på om du ville være med.
Ja, det vil jeg. Du vil det? Da kommer vi og plukker deg på hotellet. Der kommer hun! God dag! Takk for turen! Takk for turen! Takk for guiden! Guidingen! Yes. Da har vi vært og hentet Malin og brakt henne trygt til perrongen. Vi elsker dere og håper dere abonnerer om dere liker det. Sjekk ut dyrevenn. Gjør det. NRK Super, skråstreik, dyrevenn. Ha det bra. Vi snakkes. Det er en greie med rap.